Hei, jeg heter Fredrik Alexandersen og ønsker å tilby deg samarbeid og muligheten til å utvide tilbudet ditt i bemanning med arbeidskraft fra Balkan. Via nettet så jeg at dere har ikke kontoret på Balkan. Derfor vil jeg gjerne tilby deg samarbeid og muligheten til å utvide tilbudet ditt innen helsepersonell, ingeniører, telemontører, rørleggere, lastebilsjåfører, byggarbeidere, førskolelærere, barnehagelærere, IT- og informatikkprogrammerere fra Balkan. Jeg er halvnorsk, halvserbisk, utdannet som sykepleier og nordisk språk- og litteraturlærer. Pappa min er opprinnelig fra Levanger, Nord-Trøndelag, men bodde i Beograd i Serbia en god del av sitt liv. Jeg personlig oppvokst på Balkan, kom til Norge i året 2000 som ferdig utdannet sykepleier fra Serbia. Jobbet et par år i norsk helsesektor, jobbet på Nordstrand i Oslo, på en aldershjem som heter Nordsæter hjemme, før jeg tok bachelorgrad i nordisk språk og litteratur på Blindern ved Universitetet i Oslo. Jeg flyttet tilbake til Beograd i 2015, og her startet jeg min egen språkskole og utviklet et system for språklæring som først og fremst tilpasses tidligere Jugoslavias arbeidskraft. Alle mine studenter deltar på disse kursene, og de kommer mest fra Serbia, Bosnia, Montenegro, Makedonia, Kroatia og Slovenia. Mine studenter har lang arbeidserfaring og fullt kvalifisert for mange profesjonelle jobber i sitt yrke, både på Balkan og i Norge. Etter vår undersøkelse i språkskole, gjennomsnitt alderen på elevene våre er 30 år, hvorav den eldste er 55, yngste 23 år. 85% er kvinner og 15% er menn. 70% har tatt sin utdanning for 5-10 år siden. Tilsammen er det 200 faglærte arbeidstakere under opplæring i norsk språk. Studien som vi har gjort i vårt språkskole viser at litt under halvparten, 40% av våre studenter, har jobbet mellom 2 og 5 år, og 40% mer enn 5 år. 20% har bare 1 til 2 års praksis i bransjen, erfaring i bransjen. 60% har erfaring fra offentlig sektor, men 40% fra private selskaper. Framfor alt, alle mennesker under opplæring i norsk språk hos oss er veldig dyktige, veldig hyggelige mennesker, faglige og engasjerte. Dere blir absolutt ikke skuffet over deres kunnskap, personlige egenskaper og arbeidsmoral. Jeg tror også at det er en flott mulighet for begge våre selskapene, for begge parter, å oppnå en vellykket, en suksessfull samarbeid i fremtiden. Igjen, jeg vil takke deg for din tid, og samtidig oppfordre deg til å ta kontakt med meg, om dere skulle ha behov for flinke og dedikerte arbeidere fra Balkan. Ha en fin dag videre. Med vennlig hilsen, Fredrik Alexandersen, nordisk språk- og litteraturlærer. Ha det bra!